Sale el deck en el malo, ¿no? Markus Johannessen, og så er det vel hvem andre som vil følge deg. Det er Henrik Paulsen, så styrer Markus. Markus Johannessen styrer og blir stående. Og da er det Henrik Paulsen oppi tettene. Det er Henrik Paulsen som har hørgene da, har vært med seg. Hvem er som følger deg? Det er Kim Johansen, det som følger deg der da. Det er Kim Johansen, det er å strekke ut om en gang dette feltet her da. Henrik Paulsen som drar fra Kim Johansen. Jeg holder en annen, og så begynner det å blive så sammen med en lus og en kvartering nå. Her er det mange som har krøplet på her, men Henrik Paulsen har det ikke. Og ligger ut, jeg skal frem til passeringen. Der går det passeringen. Paulsen kommer her ut på 50, og så kommer det her ut. Henrik Paulsen, og jeg har ikke noe problem med å dra fra resten av bilen i dette hit. Det er Erik Føreren, Henrik Paulsen. Det er jo fortsatt da Kim Johansen holder an. Vi har Bårdeberg på sin Henrik Paulsen. Så kult for ham. Så bra kjøpte Johansen på Paulsen. Det gikk bra, du var veldig brei der borte i sin kombinasjon der. Du kommer da helt siden ut på strekka her nå. Da skal du bare gjennom den lange krossingen, også gjennom den lillesingen før borgen her. Da er du helt siden inn i første veien i Paulsen. Da blir de kommet ut og legger om hjul, så får du svart da. Da blir jo der Henrik da. Ingen problem med å vinne i sin, Henrik Paulsen. Paulsen går inn på første plass, 49.85. Så får vi Johansen. Du kan ta av Arne Markus Johansen, som står 408 på en 8. plass. Så får vi Johansen.